Ja, nå er vi på vei første topp opp til Torefjell. Nettopp kom til oss gjennom skiarena her oppe på 7 seter. Litt sånn transportetappe, kjedelig som vanlig, men det er noe man må gjennom. Men nå er vi straks klar for videre tur på. Sier du, Jan, er du klar? Ja.